bäst i hejna. Hytta mot en tyska, en holländer. Slik at vi får gjenopprette broen, slik at byen kan få fred igjen, slik at Finnvall kan bli smed igjen. La oss leite rundt i alle byens kroker, hos byens håndverkere, fulle menn og fattige snoker. La derpå vekteren forkynne. Første akt er slutt, andre akt skal straks begynne. La oss derfor nå, og la oss